fikk vi den her. Det veldig bra, det ganske grei nok. Selv om jeg ikke liker Subet, så tok vi den. Så hei alle sammen, og velkommen til Pokemon Go-video. Jeg på Nydalen, og det første som spawner opp en Rhyhorn i hele 831 CP. Og jeg tenkte å bruke Berry på dette her, og hvorfor ikke bruke også en Great Ball? Forhåpentligvis så klarer jeg å kaste regelmessig greit, selv om det ganske kaldt. Jeg har jo heldigvis vanntid på det ene hånda mi ettersom at jeg holder kamera. Hva skjedde her? Stakkna av? Bugga han opp? What? Nei, sier jeg bare. Uansett, vi får gædre litt fra Pokestop. Dæven, der fikk vi mye ting. Nidoran spanner opp her i hele 569 CP. Fikk en nice kast, som også helt innenfor, føler jeg. Kom igjen, klarer vi å få den her? Har vi litt mer lykk? Hva heter det? Løkk heter det kanskje. På det, og det hadde vi. First catch of the day, one day streak. Dette en ny oppdatering. Du ser det kommer litt nye tingetang. Det et eller annet at hvis du catcher Pokémon virker som, så det et eller annet du får noe bonus for det hvis du klarer å catche den her dag. Som du så har det også blitt litt oppdatert via tekst, så det egentlig spennende. Så det har jo kommet en ny oppdatering i Pokémon Go. Dessverre så har ikke jeg lest så mye inn i nye Pokémon Go-oppdateringer. Noe jeg begynte å gjøre, og jeg tenker at jeg får ta og sette meg inn i litt oppdatering, hvis dere har lyst til å vite litt hva som skjer i Pokémon Go, og hva som nytt, og ja, hva som kommer. Gjerne kommenter det i kommentarfeltet. Det neste som spawner opp her, det en Zubat. Ok, en Zubat, ja. I hele 159 CP. Vi kaster, vi forhåpentligvis treffer den og fanger den. Så det 1, 2, 3. Ja da, se her du. Fikk vi den her, det veldig bra, det ganske grei nok. Selv om jeg ikke liker Zubat, så tok vi den. Sånn du ser, så har det blitt oppdatert på tekst. Og vi fikk litt Stardust, men vi tar og transfer dette her, fordi jeg ikke så veldig glad i Zubat. Drowsy man veldig vant til å se, men hvorfor ikke ta en Drowsy i 783 CP? Nok en gang, så kastet jeg på første forsøk. Klarer jeg å fange den på første forsøk? Det gjorde jeg ikke. Prøver vi på andre forsøk da. Forhåpentligvis så funker andre forsøk litt bedre. Jeg litt usikker. Nei, det gjorde det ikke. Ok, da får vi bruke Berry, og vi har ikke noe valg enn å bruke en Berry. Vi prøver på tredje forsøk. Og forhåpentligvis så denne Dvossen snill med en Berry. Jeg håper på det. Jeg litt usikker, men denne hopper rett ut. Og jeg nekter å bruke en Great Ball på den her. Så, femte forsøk ble det. Ellers har jeg bommet. Hva skjer nå? Nå loader den. Der, ja. Ok, femte forsøk, eller sjette forsøk, ja. Vet du om jeg bommer der. Sånn. Skal vi se, da. Hvor mange forsøk skal man bruke for å ta en Drowsy? Der fikk jeg den til slutt. Og jeg tar vare på den, fordi hvorfor ikke? 110 XP helt innenfor. Se her, du. Jeg spawner opp litt mer ting her. En Clefairy i hele 358. Det var egentlig en veldig, veldig dårlig kast av meg. Men forhåpentligvis så funker det nå. Skal vi se. 1, 2, 3. Der. Veldig, veldig bra. Dette her gøy. 120. Vi kan egentlig bare ta og transfere den der. Så kan vi ta neste greie, som en Nidoran. Nidoran i hele 29. Hva skjer med det? Det var ganske lite. 29. Ok, nå begynner telefonen her å få litt snø på seg. Så det blir det litt vanskelig for meg å kaste. Så da tar vi en liten lyd. Skal vi se om vi klarer å få den Nidoran her. 1, 2, 3. Yes da! Da kan vi gå videre. Jeg så det var en ikke Pidgey, men en vi tar vare på en Pidgeotto.
med Pidgeotto I hele 751. Haha, rød sirkel. Det vil si at det ganske vanskelig å ta den, men jeg klarer jo ikke å kaste den, eller kaste ballen der. Skal vi se. Sånn. Nei, det der funker ikke helt som det skulle, synes jeg. Kom igjen nå. Ok, skal vi prøve å ta en rett kast da. Kom igjen nå. Pidgeotto, vær snill mot meg. En. To. Nei, Pidgeotto. Åh, nå sløser jeg alle mine pokeballer. Åh, nei. Ok, klarer vi å få det nå? Vær så snill, Pidgeotto. En. To. Tre. Nei, jeg får ikke til det, en eller annen grunn. Det irriterte meg. Vi prøver igjen. Skal vi se. Vi prøver igjen. Sånn. Og slik. Kom igjen da. En. To. Tre. Der, vi fikk den til slutt. Veldig, veldig bra. Vi går videre. Vi går videre. Vi spawner nok en gang en Zubat. Hva skjer med at det er Zubat? 349 Zubat. Veldig langt unna den Zubaten der. Jeg litt spent om jeg faktisk klarer å treffe den Zubaten her. Jeg litt usikker. Skal ta den ene handsken her, fordi jeg må bruke den ene hånden for å kunne kaste den. Fordi jeg klarer ikke å kaste med vanter, ikke sant? Fordi det ikke noen touch på den. Men vi fikk den Zubaten der på første forsøk, tror jeg. Eller, ikke første forsøk, men etter jeg tok av vantene mine. 349. Ok, transfer. Ha det bra. Det noe annet spennende vi på for veien her? Det finner vi ut veldig fort, gjør vi ikke det? Nok en gang en Nidoran. Nidoran! Denne her i 550. Kaster vi den. Bommer skikkelig også. Skal vi se om vi klarer å få den her nå da. To, tre, ikke sant? Tre? Ja, ok da. Klarte ikke helt å telle, men vi klarte å catche den. Denne kan vi også ta vare på. Det veldig mye Nidoran I området her. Det bra, det liker vi. 360. Nå har vi ikke mer pokeball igjen, så da må jeg ta en dag og farme litt pokeball. Fordi nå har jeg bare greatball igjen, så det litt sånn... Nei, hva skjer uten pokeball? Bare greatball, nei. Men den hopper ut. Litt spesielt. Ok, får vi bruke berry. Så får vi prøve å kaste med en great ball da. Egentlig så skal jeg tatt og farre meg litt, men som jeg sa, jeg får gjøre det til neste episode, eller til enten på video eller offcam, da litt usikker. 360, transfer. Egentlig greit å transfere der. Se her du, en Magmite. Det ikke ofte jeg ser. 133 var den I. Og klarer vi å få den da på første forsøk. Det hadde vært veldig, veldig, veldig kult. Men jeg usikker om jeg får til det. Jo da, helt utrolig. Helt utrolig. Dette her Nidoran-runde, altså. 4.33 var den her I da. Oi, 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 hva var det for et kast da? Skal jeg se om jeg klarer å få den her da. Vær snill mot meg nå, Nidoran. Nå har jeg sikkert fanget mor og far. Og typ oldefar. Nei da, jeg vet ikke. Tusen takk. Tusen takk. Der har vi en... det en Pidgey vi ser her? Eller en Sparrow? Det en Sparrow. Ok, denne Sparrowen her får vi bare ta og fange. Fordi vi tar alt man finner. Ingenting skal få lov å stikke av. Enkelt og greit. Så... Dette her, jeg synes det var overraskende mye bra. Eller ikke mye bra, men mye ting som spawner opp. Det jo en... Det Poliwag, og så det en Benonat og en Slowpoke som skal være I nærheten her da. Men, og en Shelder da, som nå dukker også opp da. Så har vi også en Pokestop som jeg vil gjerne ta fordi jeg trenger Pokeball. Egentlig greit. En Mr. Mine jeg skal være I nærheten her. Ja, det var kult å finne den. Men la oss bare ta og gedre litt. Der fikk vi ganske mye igjen. Spennende, veldig bra må jeg si. Da slipper jeg å bruke Great Ball. Har vi flaks, så finner jeg Mr. Mine. Nok en gang en Nidoran. 138 var den her I, så vi sløste bare pokeballen her. Egentlig greit. Andre kast, jeg skal sjekke om det går litt bedre på andre kast. La meg ikke sløse bort alle pokeballene mine, det hadde vært skikkelig kjedelig. Da sløste vi bort alle.
Så da er det nok der vi tilbake til en great ball. Hva skjer med at jeg får så lite pokeballer? Jeg er sikker fordi jeg går uten for å fange pokeballer, ikke sant? Skal vi se, skal vi flytte oss litt, for det er en sånn der skuffebil som da tar og feier litt her. Men jeg tenkte å avslutte Pokémon-episoden her i dag. Jeg håper du likte den. Hvis du gjorde det, ta lik videoen, hashtag tommel opp, så jeg pleier å si, kommenter nede i kommentarfeltet hvis du lurer på. Ikke glem å abonnere hvis du ikke gjort det, fordi det setter jeg pris på. Så snakkes vi. Ha det bra. Boop.